Wow! Wow. Herregud. Er det din klirring? Det var min klir. Så dramatisk. Thor. Det første jeg la merke til var at det, han Thor er en person man legger merke til om ikke er der. For hans vesen preger rommet. Og den type lys man bare enten er født med eller ikke. Tusen takk for det, Chava. Night after night with the radio under my pillow, listening to songs that forever be a part of me. 'Cause the music was leaving behind an unerasable trace in my mind. When I heard all the magical songs for the very first time, yeah! Radio lights in my lips, in my heart, in my soul. Drifting along to my bedroom, capture my heart and carry my mind to the stars above. Suddenly all of my dreams came true, and the world just came out of the blue. Rocking and rolling and changing the world I know. Det går ikke an! For deg, mamma. Å, herregud. Jeg er helt blåst av banen, altså. Jeg har ikke opplevd maken til fyr som har så sinnssykt mye krutt. Altså, Å stå der har vært en sånn guttedrøm helt siden jeg var et barn, altså. Virkelig. Og nå fikk jeg leke litt. Nå fikk jeg være Blaxel Rose. Det var bra navn. Blaxel Rose, faktisk.